Opplever du noen ganger at PC-en din ikke fungerer etter en oppdatering? Eller at programmer ikke fungerer lenger, selv om de gjorde det dagen før? Da bør du følge med nå, for her kommer et enkelt triks som du ikke bør gå glipp av. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens tips skal du få se hvordan Windows systemgjenoppretting kan redde deg når PC-en din opplever problemer. Det er en helt gratis funksjon som du finner på alle Windows 10-maskiner, og som kan hjelpe deg ut av knipa dersom du har problemer med programmer og Windows. For eksempel etter en Windows-oppdatering eller en programinstallasjon som har gått galt. Har du ikke slått den på allerede, så burde du få med dette trikset og gjøre det nå. Det er enkelt, bare se her. Du kan starte med å klikke på innstillinger som du finner på tannhjulet her nede på startmenyen. Herifra kan du gå raskt opp til høyre og klikke på systeminformasjon som du finner cirka her. Nå er det bare å klikke på systembeskyttelse, så har du funnet frem til det vi er ute etter. Men før vi setter i gang så bør jeg kanskje forklare hva er egentlig systemgjenoppretting. Systemgjenoppretting er snapshot eller bilder som Windows tar av seg selv før den gjør oppdateringer av systemet. Disse bildene av systemet kan Windows bruke til å gjenopprette seg selv tilbake til tilstanden før problemet oppsto, uten å overskrive dokumenter og data som du har lagret. Men her bør du uansett sikre deg at du alltid har en god backup i bakhånd. Her har du for eksempel en PC som fungerer helt fint, men det ligger flere oppdateringer klar til installasjon. Windows tar derfor et bilde av systemet før den starter installeringen av oppdateringene. Oppdateringen slo feil og viste seg å lage så mye problemer for brukeren at han ikke lenger kan jobbe effektivt på maskinen. Men med Windows systemgjenoppretting kan du legge tilbake systembildet du tok før oppdateringen ble installert, slik at du igjen kan bruke maskinen din som før. Det første du skal gjøre er å aktivere systemgjenoppretting dersom den ikke er på. Velg konfigurer her nede til høyre, og deretter aktiver systembeskyttelse som du finner her oppe. Nå skal du velge hvor mye du vil avsette av harddiskplass til gjenopprettingspunktene som Windows skal lage for deg. Mellom 5-10% vil fungere greit for de fleste. Husk at jo mer plass du setter av, jo lenger kan du gå tilbake for å gjenopprette Windows. Trykk OK, nå er du klar. I og med at vi akkurat har slått på funksjonen, har ikke Windows rukket å lage et gjenopprettingspunkt ennå. Normalt vil Windows automatisk lage disse når du installerer programmer eller Windows blir oppdatert. Windows gir oss mulighet til å lage et punkt manuelt, så la oss opprette et punkt med en gang. Klikk deg først inn på Opprett her nede til høyre. Her kan du legge inn en beskrivelse for å lettere kjenne igjen gjenopprettingspunktet senere. Når du er klar, trykker du bare på Opprett slik som dette. Her ser du at Windows jobber med å lage punktet for deg. La oss sjekke opp gjenopprettingspunktet som vi akkurat laget. Klikk deg inn på systemgjenoppretting slik som dette, og trykk deg videre på neste her nede. Nå kan du se punktet du laget. Dato, klokkeslett, beskrivelsen på punktet og type manuell eller automatisk. Det er kjekt å opprette et slikt punkt før du gjør endringer eller installasjoner på maskinen din, slik at du har noe å gå tilbake til dersom noe går galt. For å kjøre en gjenoppretting av Windows kan du først velge gjenopprettingspunktet du ønsker å bruke. Ofte er dette punktet som ble laget før Windows-oppdateringen ble utført. Nå trykker du på neste, og så fullfør her nede til høyre. Da kan du bare hente deg en kopp kaffe, for dette vil ta noe tid. Her lar du bare Windows jobbe i fred og ro til den sier fra at PC-en er klar til bruk igjen. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår, eller følg bloggen vår på våre nettsider. Vi kommer med nye tips hver uke. Vi ses i en annen video.